Oppgavesett nummer 1. Oppgavesett nummer 1. Oppgave 1. Oppgave 1 dreier seg om lokaliseringsmål og spredningsmål. Studenter ved Høgskolen i Molde som tar faget SCM 300 Survey Design har utført en spørreundersøkelse. Spørreundersøkelsen dreier seg om hvorvidt ansatte i en privat bedrift jobber overtid. Studentene gjennomførte totalt 1529 observasjoner. N er lik 1529 observasjoner, og det er altså et odde antall, kan vi merke oss. Resultatet er gitt ved denne tabellen, og der vi ser at for eksempel antall observasjoner assosiert med null dager, hvor null dager jobbes over tid, er 308. Antall observasjoner hvor det jobbes over tid én dag, er 289, og antall observasjoner det jobbes over til to dager er 551 av totalt 529. Det er slik vi skal forstå den tabellen her, som gir sammenhengen mellom antall observasjoner og de tilhørende antall overtidsdager. Det sier ingenting om hvor mye de jobber overtid de forskjellige dagene, det er bare om de jobber overtid eller ikke en gitt dag. For disse observasjonene så skal vi finne i oppgave A typetall og median. Og typetall, det er den verdien som forekommer hyppigst. Typetall, det er lik den verdien som forekommer hyppigst. Og hvis vi ser her, og tar en rask kikk over tabellen, så ser vi at det er flest observasjoner assosiert ved to dager, for den har 551 observasjoner, og det er ingen andre dager som har flere observasjoner enn det. Så det betyr at det her er to dager. To strek foran, og to strek bak. Så de fleste ansatte jobber altså to dager overtid. Median. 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 Det som er viktig her er at vi må finne observasjonsnummeret. Og median er definert som den observasjonen som inntreffer ved det midterste observasjonsnummeret. Altså det midterste observasjonsnummeret. Og siden det her er odde, så er det midterste observasjonsnummeret assosiert med n pluss 1 halve for å unngå et desimaltall. Og så setter vi inn for n, som i vårt tilfelle er 1529 pluss 1 halve. Setter her inn i kalkulatoren og får 765. Med andre ord, det midterste observasjonsnummeret er altså 765. Så går vi tilbake hit til tabellen, og så ser vi dag 0, at det er 0 dager overtid, observeres 308 ganger, så da ser vi at vi har ikke kommet til midten enda. Antall observasjoner assosiert med 1 dag med overtid er 289, så vi har heller ikke kommet langt nok da. Og hvis vi da tar og summerer dag 0 og 1, så får vi altså 308 pluss 289. Og summen av det her er 597 observasjoner. Og det her ser vi at vi har ikke kommet i mål, vi har ikke kommet til den midterste enda, som er 765. Så tar vi dag 0, 1 og 2. Og da får vi selvfølgelig 308 pluss 289 pluss dag 2, som er 551. Og summerer vi disse her, så får vi 1148 antall observasjoner, og da har vi passert midten. Med andre ord, det er
2 dager som medianen her nå. Median to dager. I dette tilfellet så altså typetall lik median, men sånn det generelt ikke, så det litt tilfeldigheter her. Ark nummer 2, oppgave B. I oppgave B skal vi finne modalprosent, første kvartil og tredje kvartil. Så la oss starte med modalprosent. Modalprosent. Det vet vi fra definisjonen, hvis vi slår opp i formelsamlingen, at det lik prosentvis andel av observasjonene som har likt typetall. Og typetallet, det fant vi jo fra oppgave A, det var 2. Og antall observasjoner assosiert med 2 dagers overtid 551. Så antall observasjoner, og skal finne prosenten av det, må vi dele på det totale antallet, som i dette tilfellet 1529. Og så skal vi finne det i prosent, så vi må gange med 100. Så kommer tallet, nemlig 551 delt på 1529 ganger 100%, fordi at vi skal oppgi det i prosent. Setter vi det her inn i kalkulatoren, så får vi 36%. To strek bak, og to strek foran. Og dette ganske høyt da, det vil si at en stor del av de ansatte jobber overtid 2 dager i uka. Så går vi på første kvartil K1. Og første kvartil K1, som også kalles nederkvartil, det den observasjonen hvor 25% av observasjonene har mindre verdi enn den aktuelle observasjonen. Og for å regne ut det, så må vi finne ut observasjonsnummeret, 25% av observasjonsnummeret, som 25% av n pluss 1. Og så setter vi inn tall for det her, og får 1529 pluss 1. Og når vi setter inn tall her, så får vi 383. Og vi ser, da kan vi bruke resultatet fra forrige oppgave, nemlig at dag 0 og 1, det altså har 597 observasjoner assosiert ved seg. Og da ser vi at da har vi kommet til dette observasjonsnummeret. Så det betyr at det dag 1 som første kvartil. K1 lik 1 dag. To strek. Så går vi på tredje kvartil, K3, som som også kalles øvre kvartil, det vil si 75% av observasjonene har verdi mindre enn den observasjonen vi ser på her. Og da må vi regne ut 75% av n pluss 1 for å finne det observasjonsnummeret, som blir 0,75 ganger 1529 pluss 1. Og så setter vi det inn, og da får vi 11,45 observasjoner. Og hvis vi da igjen bruker resultatet fra oppgaven foran, så ser vi det at dag 0, 1 og 2, summen av antall observasjoner for dette intervallet, 11,48. Og 11,48 gikk akkurat over 11,45, så det gikk akkurat. Så det betyr at K3 lik 2 dager. To strek under svaret.
Så kvartilavviket I oppgave C, kvartilavvik. Det et mål på spredning, altså et spredningsmål, og definert ved K1 minus K2, K1, som da lik 2 minus 1 dager. Og andre ord, det lik 1 dag. To strekk foran, og to strekk bak.